trykker. Ja, det vet. Man må ha en liten sprekk opp foran. Ja, nei, nei. Det derfor jeg har på meg briller nå. Helt ned og forsiktig opp. Jeg er sikker på at du har det første da, vet du. Litt frem og tilbake, så jeg er sikker på at du har det første. Ja. Og så forsiktig opp. Der, ja. Her går du til det. Ja? Her går du. Ja. Du kan kjøre en gang frem og tilbake her hvis du vil. Men ikke noe bakhjul før sykling, for den går rett opp. Det er fint. Da er det fri, ja. Ok, dra tilbake.
Ja, det kan du gjøre.